100 år i år. Trekanten 100 år, rett og slett. 1919. Ja, 1919. Der har du hørt så mye rart her, vet du. Veldig så mye rart. Ja, det begynte som paraffindager, faktisk. 1919. Så har det vært urmat, det har vært baking. Ja. Det har vært slakteforretning. Tenk hvor mye det har vært. Det har vært så mye rart. Så det har vært liksom ligget sentralt på Skærnes i alltid. Det er jo det flotteste huset på Skærnes. Virkelig det fineste. Cirka 9 kvadratmeter stort. Endelig. Sitter du her på trekanten da? Vi sitter på trekanten, ja. Hvor lenge har vi hatt trekanten nå? Nei, nå har vi hatt den seg i 2013-14 kanskje. Vi satser på det. Er det, sier du det? Ja, jeg tror det. Jeg tror det var lengre. Kanskje var lengre, nei, tror det er det altså. Nei, det er ikke så farlig, men vi har i hvert fall hatt den lenge. Ja. Og her er det jo så fint. Ja, 9 kvadratmeter til vår. Verdens minste kulturhus. Verdens minste. Men det er jo, bare det å komme inn her på kulturhuset vårt her, det gir deg litt sånn ro i sjela på et vis. Det gjør det. Du blir liksom på en måte litt satt tilbake i tid. Ja, men den gjør det. Ja. Og når man tenker på alle de som har vært inne i det huset her i løpet av 100 år, tenk hvor mye forskjellig det har vært. Å, herregud, ja. Ikke bare med Øst, men tenk på alle de kundene som har vært inne. Begynt som paraffinlager, og så har du vært i. Det har vært sånn kjøttforretning, eller slakt, ja. Ja, det har det vært. Og det har vært bakeriutsalg. Urmaker. Nei, ja. Altså, fantastisk. Det siste som var husflidprodukter, da. Det var det. Så kom de. Og så strippet de det helt ned, da. Ja. Da var det så langt unna at de skulle rive det. Det var jo mye. Han som var sjef på Coop den gangen, han fikk redde huset. Ja. Da strippet de det ned, og så kostet de på det 250 000. Oi. Og så har vi fått lov å låne det. Fantastisk. Inne her så har det vært mye forskjellige folk. Ja. Her er det møter. Ja. Her har vi hatt noen som har sett og spilt gitar. Ja. Vi har hatt konsert ute her, og da var det 400-500 som var og så på. Nå skal vi ha konsert igjen. Ja. Med, hva heter det? Hilde Louise Asbjørnsen. Ja, hun skal være. Hun kommer hit. Hun kommer hit. Og så har vi hatt et helt messing og blås inn gjengene. Ja. 15 stykker med hver sitt instrument. Men jeg har hatt enda flere. Ja, var det flere? 1921. Ja, ok. Men det ønsket mitt å ha inne her, vet dere det? Øystein Sunde. Han Øystein hit, ja. Det hadde vært koselig, ja. Han er såpass tynn, så han får plasser, ja. Ja. Han liker sånne spesielle plasser, ikke? Han gjør det. Han er jo spesiell selv, han da. Han er veldig spesiell. Yes. Det er veldig fint å være her. Ja. Tenk hvor mye vi har søtt og diskutert her inne som har med det vi holder på med å gjøre. Ja. Veldig mye. Veldig mye. Ja. Og du vinner hver gang. Nei, ikke må du gi det. Nei, direkte kanskje, men det er ofte i hvert fall, synes jeg. Jeg synes vi gjør det. Men tenk hvor mye vi har ledd her inne. Ja. Men vi har hatt våre alvorlige samtaler her inne. Det har vi hatt. Ja. Mange ganger. Ja. Veldig mange ganger, faktisk. Veldig mange ganger. Ja. Tenk hvor viktig det har vært. Ja, det har vært fint for oss. Absolutt. Men vi har holdt på med mye rart. Og det er alt fra skrive tekster for Oda Skjevin. For oss selv. Ja, for oss selv. Til å skrive, være med på sanger. Ja. Så vet du, vi har jo holdt på lenge sånn skuespillere. Det, det høres så fint ut. Ja. Ja, men vi har jo drevet med dette i mange, mange år. Det sier å gå sånn sakte som den gubben der. Fikk jeg det i hør eneste dag, det at jeg har hølt ut i alle disse årene, så jeg må gå med en gubbe som er så ufattelig treg. Herregud, ja, ja, nå sitter vi der på parken, da, på bakeriet her, og så skal vi ta oss en liten kopp kaffe. Kaffe? Må kunne gå an og finne en liten kopp kaffe, ikke at jeg må be deg om det. Herregud, jeg blir da så irritert, jeg må fortelle en halvtonske her, at han klarer ikke noe på egen hånd, det er noe så irriterende, det synes jeg. Og vet du ikke hva som fikk oss til å begynne med det, kanskje, men... Nei, men egentlig, når jeg tenker meg veldig gøtt om, så har nok jeg vært en, altså, drive med jøgleri, for å si det slik. Helt før jeg gikk på første klasse på skolen. Ja, det tror jeg gjorde, ja, altså. For jeg var en sånn liten jøgler allerede den tid. Ja. Nei, men jeg har jo stort sett tullet. Det har jeg rett og slett, det synes jeg er fint. Ja. Så mange som spør, vet du, liksom, offer vi driver med teater, det er som en moro med det å drive med dette. Ja. Jeg synes, ja, skal jeg svare til det? Altså, det er vel kanskje, det er vel kanskje litt sånn at du får et slags kick, ja, tenker jeg. Andre kan si til meg hvordan tør du å stå på scenen. Men det er nok med oss som det er med de som skal hoppe i fallskjermen. Du får et sånt kick, altså, ja, sånn, eller?
Jeg kom ikke til å få kick da opp I fallskjerm, for da kom jeg til å døbe, så det ble bare et lite sånn, det var slutt. For at du, noen ganger så du jo vetskremt før du skal ut på. Ja. Men så går det over når du kommer ut på. Ja. Det så rart det. Det veldig snodig. Nei, veldig snodig. Så vi har jo holdt på I, altså det Odarsjeving har jo, har vi, hvor lenge har du vært med det nå? Nå har jeg faktisk vært med I 17 år. Ja, akkurat. Og du har jo vært med en hel mannsalder. Ja, altså det, altså den ble jo startet I 1949. Tenk. Og det jo noen som har spurt meg om jeg var med I forbindelsen av, men det var jeg altså ikke. Nei, fra 1940, men altså, det har jo vært ting I Odarn med revy før 1949. Ja, du, skal si da at jeg fant deg, eller jeg fant ikke, han Arne Stumobrotten, han fant deg avis. Ja. Som jeg har liggende hjemme mm. Og det opptaket fra gamle bilder fra gamle bøndernes hus det? En revy fra 1907 Tenk på det ja. Men jeg vet at noen har pratet om at det var revy her I 1923 på Ja, men du vet sånn kontinuerlig, da hette noe annet for den gangen så var det sånne, mye sånne arbeidelagsrevyer og, ja. og så det var så forskjellig, vet du mm. Men Odarsjevin jo fra 1949 da, det jo litt av historie mm. spilt hvert år siden 1949 tenk om mye lokalhistorie det ligger mm. I alle de tekstene som har vært I alle de årene at han skulle lage en smelletjukk bok der han kunne lest om alle ting som ble sett skratt på I bygda her I løpet av 70 år de har gjort det på Kongsvinger, vet du, så har de laget en bok nå om revymiljøet på Kongsvinger ja, ja. Og det hadde vært en idé å gjort her ja, Alexander Breby ja. Her sett, han vet dere I gang med noe mm. men klart Bare tenk på de årene som du har vært med, mm. og mye tekster du har skrivet om, mm. politiske saker, ting som har skjedd ja. I bygda, ja. Og både landsomfattende saker, ja. Som ligger I tekster fra Odarsjevin. Det helt... Altså, jeg har jo reelle fått sett noen virkelig gamle tekster fra 50 år av slik da. Ja. Og da spilte hun mye på dette at folk som bor her I Odarn skjønte ikke liksom Oslo-dialekt og sånn mm. og engelsk var helt håpløst ja. Og de tingene går det ikke an å spille I dag for at det, nå Nei. Kan jo folk bære engelsk og noen kan norsk nå mm. ja. Og før I tida så var det sånn at moten som var populær, den kom først til Oslo og så kom den til bygd ja. Etter hvert ja. Men nå det jo mer utjevnet på det herregud ja. Det veldig lite som kommer fra Nordalen og ned kanskje ja, år, nei, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja. Veldig lite som går fra Sørdalen og, oppover der, ja oppover, på en måte det grunn, det. Ja, ja. Hvis han skal ta for seg Odarsjevin da, som 70 år I år mm. så det jo utrolig mye mange folk som har vært med ja. Og det har liksom vært en gruppe som det ikke bare å begynne I Nei. Det de som med I Odarsjevin blir forespurt om å være med I Odarsjevin ja. På godt og vondt det nesten litt som å være med I en sånn loge aktiv ja, ja. Men jeg tenkte liksom, vi har jo drevet mye mer mye rart de siste årene, og liksom, Odarsjevin en ting. Ja. Man har gjort så mye mer enn det, vi har jo, ja. Du og jeg jo rett som det ute og gjør noe dumt for folk. Ja. Tuller rett og slett. I alle mulige sammenhenger, faktisk. Mm, ja. Fra åpninger av noe til et jubileum for noen ja. Som 80 og 90, til eventyr rundt bål for ja. Skoleklasser. Ja, du jo sånn ung, du har jo så oppdrag på unger, du. Ja, men det synes jeg moro, vet du. Ja, jeg vet det, ja. Yes. Og at vi har vært med I filmer, reklamefilmer. Oi, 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 så bra. Kjempebra. Takk. At vi har lest inn forskjellige ting med bruk av stemmene våre. Altså, vi har vært med, vi har vært, det høres så dumt ut når han sier, jeg føler meg så privilegiert. Men ja. Herregud. Det så morsomt. Vi har jo hatt flaks som får løpe, vi jo heldige som får løpe å drive med dette. Ja. Ikke sant? Det veldig fint. For dette fint. Jo for løpet til å leke I voksen alder. Det det. Samtidig som det utfattelig mye seriøst og alvor I mye ja. Av det vi holder på med. Så klart, når vi har jo kommet inn mange ganger som gav vi fra den nærmeste familien til jubilanten. Ja, tenk på det. Det litt artig. Ja, det litt artig. Jeg litt grem på, men ellers det mm. aldri vært innpakket. Og jeg har vært det, vel? Ja. Ja, det har du vært. Ja, det har jeg vært. Som statue? Nei, ja, det har jeg vært, men jeg satt en gang I griskasse. Gjør du det? Ja, inni griskassa så var det en dame som fylte 40 år. Ja. Og hun hadde gitt bort en kanin til noen gang noen år før. Ja. Så da bar de meg inn I griskasse, mm-hmm. og så lå jeg inne og grynte. Nei, men så tok de løkket på griskassa, og så leser jeg et dikt. Ja. Det var så langt ut av at kjeringen dånte, altså. Ja, det vet jeg.
Vi har fått lov å spille noen filmer, ikke spille filmer, det jo gærent å si, men vi har spilt inn reklamesnutter og lik. Ja, og jeg har vært med i to filmer, ja. To skrekkfilmer. Ja, det, ja, du har jo det. Ja. Ja, du har jo filmdiva, du. Jeg har vært på det. Nå har vi store planer om at du og jeg skal satt deg sammen et show midt ja. I august måned. Ja. Og det kan jo hende at det blir en del tullheter, gøy å si. Nei, men samtidig så blir det en del alvorlig. Ja. For dette undertonen vår ofte litt mer enn det folk tror. Stemmer. For når vi laver noen figurer som du og jeg har sammen, så det alltid en alvorlig undertone. Ja. Så det går litt på fordommer, forresten. Jeg tror det showet vårt kommer til å hette Anita Nils tenker høyt. Ja. Kanskje. Vi tenker høyt. I hvert fall, du sier at jeg skrabler så jævlig, og det sant. Men du vet helt borte du der, altså. Nei. Vi skrabler fælt sammen, egentlig. Ja. Ja. Men det det blir jo litt morsomt å sitte her nå og se inn i kamera. Det artig, det. Vi har ikke sett inn i kameraet. Jeg det nå. Nei. Jeg synes det morsomt. Og han som står bak til kameraet her, kommer med et manus som heter Husmannsskolen. Ja. Så jeg tenkte, når jeg hørte navnet på den, tenkte jeg, faen, jeg skal skrive inn noen sånn gammelt greier fra husmannstida, tenkte jeg. Ja. Men det var det ikke. Nei. Det var en annen lag. Noe med hvordan, at vi mannfolk skal prøve å få lært oss å sette deg inn i vaskemaskinen. Det tror jeg går, det tungt. Det veldig tungt. Det er tungt. For det nesten umulig. Nesten umulig. Og det fint manus gutten har laget, det skal han ha. Ja, det skal han ha. Absolutt. Dette tror jeg kommer til å gå helt fint. Men jeg vet ikke riktig, som sagt, så var det litt morsomt å kalle det for husmannsskolen. Ja. Det synes jeg var til, rett og slett. Ja, det var finurlig. Ja, finurlig måte å si det på. Ja, veldig. Jeg så for meg at vi skulle liksom begynne å grave i jorda og sånn, med sånne gamle utslitte klær på. Ja. Skulle lære å bli, ikke husmor, men husmann. I'm a musician coming from Ghana, popularly known as Bastero, a.k.a. the City Boss, representing Accra, Newtown, Modern Soul City, to be precise, you know what I mean? Well, you know, most of the artists, I won't say artists, I would say human being in general, we all want to have a feeling all over the world. We want to have a feeling part of the world. Everyone. Han får fjernkontroll. Nei. Altså, det en viktig fotballkamp på TV i kveld. Men det driter i både deg og Rosenborg. Skikkelig sporty gjort av deg, Stine. Veldig bra. At jeg er så drittlig av deg å drive og gjøre deg tjeneste på kjøkkenet hver gang det er fotballkamp. Ja, men altså, nå er det sånn at fotball betyr veldig mye for meg. Kanskje og det går en spennende kamp i kveld. Kanskje du vil ha et glass øl? Ja, det hadde vel. Eller skål med potetgull. Har vi potetgull? Åh, det er så koselig. Er det sånne koselige ting for denne late, udugelige mannen min? Når var det du var ute med søpla sist? Når var det du satte ut og inn av oppvaskmaskinen? Ja, det var jo kanskje sist, vil du tenke. Kan du det helt tatt sette deg på en oppvaskmaskin? Det har jeg gjort, ja. Når da? Det var så sur. Altså, det er en viktig kamp i kveld. Rosenborg spiller mot Molde, og du må vinne, eller så dettere dumme enn nede. Slapp. Vet du, jeg skal se på buksmaken. Jeg skal se Rosenborg. Slapp deg, din idiot! Nå har det gått for langt. Slik prater en ikke til voksne folk, altså. Se da. Se, nå har du ødelagt fjernkontroll. Jeg vil skides. Jeg vil ikke ha noe mer med deg, Jæra. Vet du, jeg hater deg! I think still this community doesn't support reggae too much, even though they are from Norway. Because all those guys normally travel to Jamaica and feature people in Jamaica that can make their music grow or go far. And I think it's good. It's like that sometimes you don't... Husmannsskolen, husmannsskolen, en bedre mann.